one, the only Marcus Enning and the Blue. Oui. Très en forme, hein, Plot Blue. On a vu notamment hier l'étalon fils de Mr. Blue. Harald Aron. Verdensrank nummer 7 fra Tyskland, Markus Enning, som rir den 16-årige hingsten Plot Blue etter Mr. Blue, nederlandske varmblodshest. Dette World Cup finale vinner tre ganger, I likhet med Meredith Michaels Berba. Det også en av definitivt verdens beste og mest vakre å se på rundt arenaen. Har vunnet en haug med Grand Prix-konkurranser også I 2012 og vant første Grand Prix som ble arrangert her I Grand Palais. Se og nyt. Stille han sitter, vakkert å se på. Ser så lett og nylig ut når Markus Enning på banen. Og mine damer og herrer, merk dere disse to. Penelope Leprevo og Markus Enning. De får en liten stjerne I boka mi. De videre til andre runden med 108,71 og inn på en foreløpig tredjeplass på null feilpoeng. Det vil si at de har den svakeste tiden av de feilene. Markus Enning. Tyskland, ranket 7 I verden. Penelope som hans lagkamerat. Hun ranket 12 I verden. Markus Enning, Tyskland, Plot Blue. Han var også feilfri. Nå, Markus, nå må du levere raskt og feilfritt. Tid å slå på 4 feilpoeng totalt. Det 84,67. Elegant på innsiden. Man ser ikke at han I fort, men det så planlagt. Det så korte svinger. Det aldri et rytmebrudd, og det perfekt plassering til hinderne, som gjør at han ikke taper noe på vei opp. Og utelater steg der han kan. Se på dette her da, dere. 37,42. 37,42 på Markus Enning, og en overbevisende feilfri runde. Han fikk det til å se så lett ut da. Markus Enning og Penelope Leprevo altså. Der inn på en klar ledelse. Totalt så har de nå 75,33. Det var utklassing. Vi snakker 9 sekunder foran Katarina Offel og Mark Halshager. Det var helt heftig rått. Markus Enning, Tyskland, ranket 7 I verden. Penelope som hans lagkamerat. Hun ranket 12 I verden. Markus Enning, Tyskland, Plot Blue. Han var også feilfri. Nå, Markus, nå må du levere raskt og feilfritt. Tid å slå på 4 feilpoeng totalt. Det 84,67. Elegant på innsiden. Man ser ikke at han rir fort, men det så planlagt. Det så korte svinger. Det aldri et rytmebrudd, og det perfekt plassering til hinderne, som gjør at han ikke taper noe på vei opp. Og utelater steg der han kan. Se på dette her da, dere. 37,42. 37,42 på Markus Enning, og en overbevisende feilfri runde. Han fikk det til å se så lett ut da. Markus Enning og Penelope Leprevo altså. Der inn på en klar ledelse. Totalt så har de nå 75,33. Det var utklassing. Vi snakker 9 sekunder foran Katarina Offel og Mark Halshager. Det var helt heftig rått. Allez à vous de jouer, de l'aider, de l'encourager. Est-ce qu'on va voir 4
sans faute dans cette équipe. Oh, mérite. Et...